et fantastisk vitne på fortidens lovgivningsteknikk og gå inn i landets kulturarv. Men det var altså først Kristian den 5.s norske lov som medfører et tydelig brudd med den middelalderske norske rettstradisjonen. Kristian den 5.s norske lov er basert på en helt annen rettsteoretisk og rettsfilosofisk grunnlag. Og den er også tydelig påvirket av innføring av eneveldet i 1660. Bare 6 år senere ble arbeidet med denne lovboken satt i gang. Men det tok hele 20 år før loven var ferdig og kunne vedtas. Det var en norsk lovgivningskommisjon som arbeidet ganske kraftig med et utkast, men de kom rett og slett for sent. Den danske administrasjonen hadde tatt allerede en beslutning om at den norske loven skal stort sett basere seg på den nylig vedtatte danske lov fra 1683. Bare enkelte bestemmelser ble tilpasset til de spesielle dansk-norske forholdene. For eksempel noe om jordleie, om odel og en del om handelsretten som måtte tilpasses. Det er altså først med Kristian den 5.s norske lov at man virkelig ser at den dansk-norske rettskulturen begynner å utvikle seg. Og det er til tross for at begge kongeriket var jo forent i Kalmarunionen allerede siden 1397. Vi ser her at dette her er en ganske tjukk bok med mange tusen bestemmelser. Men i dag er det bare 6 bestemmelser som gjelder i moderne rett. Og de refereres ganske sjelden til i rettspraksis, men likevel finnes det en bestemmelse som har ganske stor betydning, og det er altså bok 5, kapittel 1, da vi finner den helt generelle kontraktsrettslige regelen om at kontrakter må holdes. Enhver er pliktig at etterkomme hvis han, munn, han og sele lovet og inngående gård havet. Og originalen som ligger her i spesialsamling er et fantastisk vitne på fortidens lovgivningsteknikk og gå inn i landets kulturarv.